Hallo. Hei, hei. Vi får vel begynne denne episoden her med en liten oppdatering på hvordan det går med meg. Ja. Jeg hadde jo et dramatisk fall forrige video. Fra andre etasje på låven og ned i første etasje. Du ligger fortsatt nede, ser jeg. Det gjør jeg. Det har jeg gjort mye. Jeg sa jo sist at jeg falt 2 til 2,5 meter, men så har jeg vært omover til jeg har falt over 3 meter, så det har vært et ganske klask, det der. Og er fortsatt ikke helt god. Nå er det snart en uke siden. Jeg har veldig, veldig vondt i halebeinet, og kjempevondt i den armen her. Jeg vet ikke om du ser såret mitt. Det er veldig viktig å vise frem såret, så folk kan synes litt synd på meg. Jeg ser det. Ja, kjempevondt på de to der. Men jeg er liksom i stadig bedring, men du vet at når du er litt sånn utålmodig type, så... Sånn er det, men jobber veldig mye med å akseptere at kroppen, den er klar når den er klar, den. Og så får jeg bare være glad for at jeg hverken sitter i rullestol eller ligger 6 feet under. Nå har det jo vært fine dager å slappe av på, da. Det har jo vært det, og det er jo også noe jeg trenger å trene litt på. Så alt i alt, og jeg har hatt sånn PMS, så jeg har klart meg ganske bra, faktisk. Det bare toppet seg litt da jeg rotet bort telefonen i sted. Men ellers så har det gått overraskende bra. Sommeren har kommet til Sør-Rui. Theo ligger bare og slapper av gresset som den livsnyteren han er. Det yrer av liv. Fuglene kvitrer, og både sommerfugler og bier surrer rundt i varmen. Det er deilig å bare sløven i skygget. Til og med hun Elene er mer harmonisk enn vanlig. Hun har vært gjennom en runde PMS uten å gjøre det slutt med meg. Kanskje det var bra å fikse en kakk? Gården har liksom eksplodert i grønt de siste dagene. Det blir spennende å se hvordan det går med både kirsebær, plommer og epler i år. Trærne er i hvert fall i full blomst. Men insektene har også våkna. Går det greit? Åh, vet du hva? Nå sto jeg, altså. Jeg sto og så på en maur på tåa mi, og så tenkte jeg bare sånn, ok, kanskje det er sånn som med vepsen, at hvis du bare står helt stille, så biter den ikke, eller pisser på deg, eller hva det gjør for noe. Tror du det funker? Nei. Åh, og så er det så ekle også, så nå var jeg liksom... Nå følte jeg virkelig jeg jobbet med meg selv her. Da er det klart for bading. En deilig dag. Første sommerdagen. Da må det nesten bli første badet også, tenker jeg. Det er jo tross alt snart juni. Så da... Du har ikke badet i år, er det det du står her og sier? Ja, ikke badet i år. Så dette, og det er sikkert minusgrader der, men jeg bare hopper i det. Spent på hvor lang tid du bruker nå som det er kameraen på. For det her pleier å... Dette pleier å ta litt tid, nemlig. Det var deilig. Og litt grann kaldt. Det skal jeg innrømme. Da tror jeg jeg må ha en stokk for å komme opp her. Friskt. Bare rydder opp litt. Liker at det er litt ordentlig. Si noe, da. Oi, er det sånn snakkegreie? Nei, det er ikke nødvendigvis. Tilbake på gården får Elene en idé til en koselig aktivitet. I dag så er jeg ute og går med fuglekassa mi, som jeg tenkte jeg skulle henge opp. Og som alltid så har jeg da gjort litt research, fordi jeg kan ikke så mye om fuglekasse og
hvor det er lurt å ha sånne ting. Så jeg har først lest litt om hvor man skal plassere fuglekasser. Og de bør helst ikke stå på en sørvendt vegg, fordi at det kan bli ganske varmt. Det kan bli 50 grader, og selv om fugler er ganske gode på å regulere kroppstemperatur, så kan det bli litt sånn bastuhett for dem. Så da har jeg lastet ned kompass. Det, ikke at det hjelper meg så veldig mye, for jeg har aldri skjønt så mye av kompass, men så tror jeg liksom det er sånn at når N står i null der, da har vi liksom nord, sør, øst, vest. Så det skal jeg klare å tolke. Så nå tenkte jeg skulle bare gå og se om det er noen fine steder å henge, for jeg skal henge 2-5 meter opp i lufta. Enten på en husvegg eller i et tre. Nå har jeg mistet Huli igjen. Svarte hunden. Sorte får. Huli! Huli, skal vi finne pinne? Huli! Huli, kom og se på... Å, så flink! Å, så bra! Se på pinnen! Ja, så flink! Å, så bra! Så flink, jente! Bra! Bra! Ja, det synes jeg var veldig koselig å bo der da, oppe i det treet der, hvis jeg var full. Men jeg er jo ikke full, men det er liksom favoritttreet. Der er det jo litt skygge også. Hvordan graver vinkelen der da? Nord, sør, øst, vest? Jeg er tre, vet du, der rundt, så da har du vel alle fire sidene, vil jeg tro. Det er i hvert fall nok trær å velge mellom på gården. Jeg var litt... Hvis jeg skal henge i tre, så jeg var litt bekymret for katta. Jeg tenker at det hadde vært veldig trist om hun hadde liksom tatt i, og så hadde det vært min skyld, fordi at jeg hadde bare... Det er et fint hjem, dere, og så... Det skjedde da vi hadde den forrige katten vår, nemlig. Da hadde vi en svalefamilie inne på låven, og det var veldig koselig. Helt hele familien lå dev ute i hestebåsen, da var det ikke så veldig koselig. Er det noen av de her? Er det pinnen din, ja? Er det pinnen din? Hvis dere abonnerer på kanalen vår, så får dere se hvordan Elene henger opp det der fuglekassa etter hvert. Og ikke minst hvordan det går når hun skal klatre. Blir det en ny tryning når kløna skal stå flere meter oppi den stigen? Ja, ja. Inntil videre så får hun Elene slappe av litt nå. Det er nok best. Jeg skal passe på meg, Betten. Graveren, han har jo lagt igjen småstein over hele, vet du. Han klager, han kom med minigraver, så han fikk ikke jevna ut sånn som han skulle. Så han måtte ha gått over med... Rake, og rake sammen litt store steiner, så det er bare lemte oppi og få det vekk. Skru planer ut her og så da, vet du. Det har blitt riktig så fint da. Ja da, det blir jo fint til slutt. Skulle tro det. Nei, ja, ja. Aldri fri på gården, vet du. Vi må legge på litt hagejord, plantejord, oppå der vi har grevd. Jeg rydda i går, så skal vi jevne ut litt av og til å så i gress. Det blir fint. Det blir jo så grønt og pent her. Jeg har kjøpt 18 sekker med 50 liter hagejord, så får vi se om det blir nok. Hvis ikke så er det bare å svippe bort på bygget kvarter unna og hente litt mer. Du ser, det er jo et
greit område som skal fylles. Så. Det bare å tømme på rakk. Rakk. Det utover etterpå, så. Det bra dette her. Lurer du på hvorfor vi har gravd opp halve hagen? Da må du abonnere og følge med i neste episode.